Da har dere spilt deres to kamper i Knutserien på denne fine mandagen. Hvordan var det å spille, synes dere? Det var kanskje bra. Hvorfor er det det? Vi vinner kanskje alle kampen. Hva er det som er viktigast for dere da, når dere spiller kamper? Vinn. Vinn! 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 Men hvordan har det gått med dere da, så langt i Bildserien? Kan dere fortelle meg litt om kampene dere har spilt? Nesten mulig alle. Først så tappet vi litt, bare, og så ble vi litt gode. Dere er jo et lag som har folk fra mange ulike klassetrinn på skolen. Hvordan er det å spille med noen som er gamlere enn seg da? Det er ganske bra. Ja, de er ganske bra. Bare 12-7 år, 6-7-7-7. Bare jeg som er 6. Men hvordan er det da? Hvorfor er det så bra å spille med noen som er gamlere enn seg da? Jeg vet ikke. De kanskje er litt bra. Hvordan bra da, mener du? De har litt lure triks. De lærer litt triks, da, rett og slett. Hvordan triks har du lært da? Ja, veldig masse. Kan du komme med et eksempel da? Har du et eksempel? Nei. Simon, du får det til da, bare. Jeg vet ikke. Men hva er det dere skal gjøre? Nå er det sommerferie. Hva skal dere gjøre nå da? Tren på fotball! Ja. Sånn at dere blir enda bedre til neste høstsesong igjen? Ja. Ja. Men ikke tren på sklitakke heller da, får de frispark. Ja. Ja. Hvorfor gjør de det da? Jeg skliter klar. En gang begynner å blø. Men nå skliter dere bollen vekk. Ja, det skliter dere ingen lag av. Så det er det dere skal trene på i sommer da? Nei! Hva dere skal trene på i sommer da? Hva dere trenger å bli bedre på? Fotball. Triks. Ja, triks til å ta backflip. Backflip på banen? Nei, men ikke. På trampolina. Men da sier jeg takk og god tur til Gjøa. God sommer da, gutta. Vi vann den første kampen, men vi tapte den andre. Hvordan var det da? Vi vant mot Sil, så tapte vi mot Gjøa. Hvordan var det å spille mot Gjøa da? Dårlig. Hvorfor det da? Hvorfor er det så dårlig? Fordi at de er så gode. Tror du de har øvd veldig, eller? Ja, de går i tredje, tror jeg. Enn dere da? Vi går i første. Vi begynner snart i andre. Ja, det er sommerferie snart. Ja. Men hvordan var det sånn mot Spillum da? Bra. Vi fikk 5. Og de fikk ingen mål. Dere vant 5-0. 5-0. Enn noen andre da, hva synes dere har vært hjemme i dag? De fikk 2. Vi skal få hamburger etterpå. Ja. Ja. Vi skal ikke grill. Du skal ikke grill? Nei. Men hva synes du har vært det artigste med i dag da? Kamp. Hva som er så artig med kamp da? At man skårer mål. Har dere spilt på lag lenge dere som sitter da? Ja. Hvordan er det da å spille på lag med kompisene sine? Hva som er så bra med det da? Det er kjempebra for at jeg får besøk den hele tiden. Jeg kan vel gå. Men hva som er så bra med å spille på lag med kompisene sine? Gøy. Det er kjempebra. Jeg snakker. Jeg er jo blomst. Men dere har spilt 2 kamper, og dere er sånn middels fornøyde, ikke det da? Men hvordan har det gått ellers da, i Bydelserien i år? Dere er sånn litt fornøyd, men ikke kjempefornøyd. Jeg var litt fornøyd, men vi fikk til noen mål. Hvordan har det vært tidligere i Bydelserien når dere har spilt kamper da? Bra.
bra. Hvordan bra da? Kjempebra. Kjempebra. Hva dere mener med kjempebra da? At det er gøy. At det er bra. Det er gøy å gjøre. Vet du ikke hva kjempebra betyr? Erik, det er gøy å... Spill, og så er det gøy å skjøtte ball. Er det lagspillet dere synes er artig da? Ja. Jeg synes at det er kjempeartig. Hva er dere skal bli flinkere til da, når høstsesongen starter da? Jeg synes at det er kjempebra fordi at vi kan score mange mål. Og vi kan vinne. Er målet dere som score enda mer mål når dere starter igjen etter sommerferien da? Ja. Da må dere øve i sommer da. Jeg bruker bare til banen her hos, med noen ganger med pappa. Det bruker jeg også noen ganger. Det er sikkert kjempelurt.